Her er han Tore, det her er han Spore. Og nå er vi Tore på sporet. Jeg vet ikke om det finnes en mer ikonisk duo siden Jørn Hoel og Steinar Albrigtsen. Tore og Per er så sykt attraktiv. Herregud. Bragerevyen 2018 med undertittel «Hva skjer'a Bragera» ble spilt i forrige uke. Gjennom hele desember og ikke minst romjula har Kongsbakken-elevene stått på for å få en forestilling klar til premiera som var 1. januar. Nå er produksjonen ferdig og alle har gått hvert sett. Men to brødre har fått en del oppmerksomhet i ettertid, og de har opplevd enorm respons på sosiale medier. Velkommen hit, Tore og Per Bongo. Takk. Hvordan føles det å være ferdig med revytida? Ja, vi er nå litt sliten. Ja, det er vi. Ja. Ja, er det deilig å være ferdig, eller er det litt mismodig? Du kan svare. Ja, så, vi er jo litt glad for at vi er ferdig da, men nå tar vi jo fatt på kjendislivet. Ja. Ja, for det har blitt en del oppmerksomhet de siste dagene. Ja, det har det absolutt blitt. Ja, det er mange som kommer og vil ha bilder med oss i Sjøgata. Ja. Men med så mye oppmerksomhet i sosiale medier, blir det ikke både hektisk og slitsomt? Altså, jo selvfølgelig, det blir jo litt slitsomt. Det blir det jo veldig mye da, eller... Ja, men vi tar det jo sånn som det kommer. Ja, det gjør vi jo. Ja. Vi må jo bare nyte det mens vi kan. Takk for at dere hadde tid til å komme hit, og lykke til videre, Tore og Per Bongo. Takk. Per, jeg vet ikke om jeg klarer det her. Jeg heller, Tore. Det er liksom alltid sånne her ting som skjer med kjendiser. Jeg vet. Kanskje vi skulle ha prøvd å dra tilbake til røtten vår? Gullrøtten? Nei, ikke gullrøtten. Det er bare røtten. Kanskje det? Ja, Tore. Skal vi gjøre det? Vi gjør det, Tore. Kom. Husker du når vi pleide å spise brokk? Brokkoli her. Ja, og blomkål. Dere syner Lydia sin blomkål. Ja, det var tidlig det. Ja, det var det, Tore. Ja, husker du det? Husker hva? Det er lenge siden vi har vært her. Ja, vi har ikke lagt blomster hos bestemor på flere år. Nei, jeg savner bestemor. Au. Vet du hva hun ville ha sagt? Nei. Og vil jeg sagt, nå må dere gå og ta dere litt luft og tanke Klarna. Klarna tanker. Kanskje vi skal gjort det? Ja, jeg vet hvor. Kom! Ja. Hva skal vi gjøre, Tore? Jeg vet ikke, Per. Hadde vi nå bare hatt en mentor som kunne hjulpe oss med hvordan det her er? Ja, men hei. Er dere her? Så hyggelig. Hei, Finn Alve. Per, hei, Per. Tore. Hei, Tore. I verdens rike, hva er dere? Åh, ja. Gruppe glem. Det var ordentlig. Hva dere gjør her da? Vi tenker. Ja. Dere tenker? Ja. Ja, ja. Hvorfor så vidt det? Det jeg også gjør. Jeg er nå ute og går og ja, lufter høyet litt, rett og slett. Ja, det gjør vi også. Ja, ja, dere gjør det. Ja, så bra. Men har du ikke noen hemmeligheter du kan fortelle oss, Finn? Har du noen metoder vi kan arve hos deg? Vet ikke det, altså. Jeg tror at man skal være seg selv. Jeg tror kanskje det er viktigst av alt. Og gutta, husk på, dere må finne deres egen vei. Så, kan vi gå denne veien? Ja, om så. Kom, vi tar den her. Men
Tror du at du noen gang kommer til å bli så kjent som vi er blitt nå? Nei, vet du, det tror jeg bare kan glemme. Nei, nei, nei. Aldri lyre. Ja, men hvis du blir like kjent som oss, hvordan hadde du taklet det da? Nei, det er et godt spørsmål. Jeg tror kanskje det er veldig viktig å ha beina godt plantet på jorda. Ja. Jep. Nei, jeg må gå og skvette litt. Selskapsblæra mi er ikke hva den en gang var. Det har du forstått. Aldri vært. Hva du tenker, Per? Jeg vet ikke, Tore. Jeg tror jeg vil gå solo. Hæ? Solo! Tore, du er helt gær! What you say? That you only meant well, cause you did. What you say? That it's all for the best, because it is. What you say? Hva er det her for noe, gutta? Dere som var så hyggelige å snakke med. Den er hyrbar, dikkerbar.